Hallo, godtfolk. Suké, Thailand. Her koser vi oss, altså. Vi har billig brennevin. Vi har billig mat. Vi har billige damer. Vi har billige guttedamer. Og sist, men ikke minst, vi har billige klær. Vi kan kjøpe hva som helst. Hva som helst. Her med barn, for eksempel. Se nå. My good man, could you please give me a Pintima special? Yes, sir. Pintima special coming right now. Thank you. Okay. Det er den beste rødspritten i byen, og det smaker som sideren fra Europris.